Det er noen vers som jeg har tenkt på noen dager. Ifra profeten Jeremias, det tredje kapittel. Og ifra det tolvte vers. Gå bort og utrop disse ord imot nord. Kom tilbake, du frafallne, lyder det fra Herren. Jeg vil ikke vredes på eder, for jeg er nådig, lyder det fra Herren. Og jeg gjemmer ikke evinnelig på vrede, men vedgå din urett, at du forbrøt deg mot Herren din Gud. For de fremmedes skyld løp du hit og dit. Amen. Det er et ord til frafallende, dette her. Vi hørte nevnt om det skulle bli bygget opp igjen, det som var nedrevet. Og når vi nevner frafallen, så har vi så lett for å tenke på de som er synlig frafallende i en menighet, kan vi si. Og så begrenser vi det bare dit. Men hvis vi leser Bibelen og ser etter der, så vet vi at hele slekta er frafall. Alle mennesker har falt ifra Gud. Han nevnte også Bjerke her om Adam og Eva som falt. Det var et fall som de bevist gjorde i ulydighet mot Gud. Og jeg har tenkt på de forskjellige frafall her, og hva som er årsaken til deres frafall. For skal du virkelig få gjort noe, så må også Gud få belyse den enkelte stilling, så de får se hvordan de er tatt med dem, for at Gud kan få gjort noe. Og når Adam og Eva falt, så har forundret jeg merket det at da de hørte Gud i haven, det er merkelig at ikke de hadde hørt det før, det var liksom skritt i haven som gjorde at det falt en redsel på dem. Og er ikke merkelig å legge merke til også at når Gud kommer mektig i et møte, og vi hører tydelig hans skritt i forsamlingen, så er det enkelte som det faller en redsel om. Har du tenkt på det? Og så gjør det lik Adam og Eva, de gjemmer seg bak trærne. De har sånne trær som de gjemmer seg bak. De rett og slett flykter ifra stedet der som Gud virker. Og så kommer de med unnskyldninger, og så sier de som så at jeg kan ikke noe med denne her, jeg vil heller gå der som er stille og rolig, der hvor ingen blir fornærmet, der hvor ingen rører så ved hjerterota di, der hvor ingen kaster lyskasteren på deg, der hvor ikke du behøver å være redd for at det skal bli for mye bråk. Det står om Gud, da han kom til Jobb, så kom han i et stormvær. Men Jobb, han ble ikke redd. Han gjorde ikke det. Og når Gud talte til Jobb utifra stormværet, så trakk han seg ikke unna. Men han erkjente det sant som det sier Gud. Og det er merkelig at jeg før bare har kjent deg gjennom ryktene. Hvor mange mennesker er ikke som i dag lever bare ved å kjenne Gud gjennom rykter? De kan gå i kirker og i bedehus. De kan til og med ha toppstillinger i en menighet. Men de kjenner Gud bare gjennom ryktene. De har ikke sett den. Og skulle det hende at Gud skulle komme spesielt nær,
så vet de så godt å dekke seg og gjemme seg. Inntil det været er over igjen, så kommer de fram igjen. Jeg vil ikke vredes på edes inn, for jeg er nådig. Og når vi har Gud midt iblant oss, så har vi ikke en Gud som er sinnet på oss. Og som han endelig, hvis han skulle få tak i deg, gripe tak i deg, nå skal du få. Nå har du stikket unna meg gang på gang, nå fikk jeg tak i deg. Nå skal du få. Og så gir han til å pryle og slå alt han orker. Og han denger mennesket så. De blir helt ute av seg selv, og vet ikke sin arme råd. Men en sånn Gud har ikke jeg. Jeg stakk unna Gud mange ganger, jeg. Og jeg forstod kunsten å bli meg unna også. Men en dag, når Gud fikk tak på meg, så trykte han meg inntil seg. Og så talte han underfulle ord til mitt øre, som smelta mitt hjerte. Og så gikk jeg til full erkjennelse. Og så sa jeg sånn som det var. Og så fikk jeg høre, jeg er nådig, jeg åger. Jeg er full av nåde. Jeg er full av sannhet. Så jeg skal nok ordne den saken der, Åge. Og så utslettet han mine misgjerninger som en tåke, og mine synder som en sky. For det sto som en sky der. Jeg kunne ikke nekte for det. Og den skya, den hindret at nådesola skulle skinne inn i mitt hjerte. Men så kom Herren, og så flettet han syndeskya. Og så kom de første strålene ifra nådesola og skinte rett inn i hjertet. Jeg sier det ble høylyst da. Halleluja. Ja, du tenker deg noe så fint, ja? Og Gud som er her i kveld, er Gud her i kveld? Amen. Ja, han er her. Ja, men jeg kjenner ikke noe særskilt. Jeg sitter og venter på noen følelser her. Følelser? Jeg slapper følelser. Bare slipper Gud innenfor, du. Jeg slapper de følelser. Men du lukker døra hver gang som Gud kommer. Og så har du et spesielt tre som du gjemmer deg bak. Og det tre kjenner du så godt så. Men kom fram. For Gud spør, hvor er du? Hvor er du? Du svarer ikke. Hvor er du, sier? Hvis du vil svare Gud her i kveld, så skal du merke han skal stelle med deg. Som en mor steller med sitt lille barn. For du er som et lite barn som er hjerteløs, og du kan ikke klare deg selv. Verden, den vil snart sluke deg, og til intetgjøre deg. Men Gud, han løper etter deg, for å dra deg inn til sin kjærlige favn. Og for å stelle med deg, for å gjøre det godt, det som djevelen har brytet ned i ditt indre. Så du synder, som sitter her i kveld, du er ifra Adam og Evas favn, en frafallen ifra Gud. Men Gud er her på leiting i kveld, og så ønsker han å få deg fram. Og så gir han deg noe nytt, og han godkjenner ikke det gamle sønnen. Han godkjente ikke Adam og Eva etter at de hadde fall. Og sa som så at det gjorde, det kan få lov til å være her i den sade enda. Nå skal jeg stelle litt utenpå dere, skal jeg lage en kjortel for dere. Og så skal jeg legge den utenpå dere, så er det greit nok. Så er det bevis på at jeg har gjort noe utenpå for dere. Skal jeg få lov til å være her i haven enda. Men det står han drev mennesket ut. Og mennesket, det er drevet ut fra Guds område. Og det hjelper ikke da å kline noe utenpå. Det står i 2. Timoteus. Så står det der i 5. kapittel at det er noen som har gudfryktighetens skyld. Det er mange det har det. Når du spør dem, tror du på Jesus? Ja, jeg er ingen motstander. Og langt i sjåget. Du tror på Jesus? Ja da. Det har jeg gjort fra jeg var lite barn det. Jeg gikk på søndagsskolen, jeg i kirke og greier, og jeg stod til konfirmasjon for presten, og jeg har vært veldig snill hjemme, og blitt av fylen har jeg vært,
og du pønta på deg utenpå, og aldri har du vært noen motstander. Nei, du er ikke motstander så lenge ikke Gud virker. Men når Gud begynner å virke, så reiser motstanden inn i deg. Og så får vi oppdage at du som har det der skinnet utenpå, du får nekt deg kraften. Og det hjelper ikke da, skjønner du, å ha noe utenpå. Og si at jeg er dødt som barn. Jeg er konfirmert. Jeg gjør det. Og jeg legger kollekter. Jeg hjelper både her og der. Jeg står i den foreningen. Jeg står i Blåkorset. Jeg står i Røde Kors og Hvite Bånd og alt det her. Og jeg har så mange gjøremål. Så du aner ikke, Åge. Du skal bare se hvor snill jeg er. Det hjelper deg ingenting. Du går rett i avgrunnen både med Blåkors og Røde Kors og Hvite Bånd og alt det der. Det er bare en ting som kommer og frelser deg. Det er Guds kraft. Halleluja. Og hvis ikke du kommer fram, min venn, så vil du oppdage du har bedratt deg selv i alle disse årene. Det er Gud som tar med nådig og barmhjertig til mennesker, og han ønsker å dra den inn i sin kjærlige favn og ønsker å gjøre et realt verk i ditt indre. Og for å ha gjort det med deg her i kveld, så kan du være til redning for mange andre. Jeg skulle vel alltid tenkt at jeg skulle bli brukt av Gud. Hadde jeg ikke den minste tanke om en gang før jeg ble fred. Og forresten så var det godt at Gud skjulte det for meg også. Og jeg er glad for en annen ting, og det er at jeg fortsatt med motstand. Det fikk jeg allerede fra jeg trådte inn på Guds område. I førstninga så var det veldig gitt. Ja, det var deilig når du kom og trøtte meg handa opp. Ja, det var godt at du kom tilbake, Norge. Det var godt det, det var deilig. Fyrse Gud. Og jeg så rosen rett i alt fra meg. Så trønt meg. Og jeg kikket på Guds folk, jeg synes de var så pene alle sammen. Det var nesten som jeg synes de hadde vinger her. Det er sant det.